Erik Botheim, tredjedivisjonskampen mot Strindheim ender med tap 0-2. Det er vel ikke så fornøyd med? Nei, det er jeg ikke fornøyd med. Hvorfor blir det sånn? Nei, det er jo, det blir litt mer guttefotball mot seniorfotball, og da blir det at de tar oss på senga når vi ikke følger med. Så sånn var det. Du har siden sist jeg snakket med deg spilt EM for gutter 17. Din opplevelse av den turneringen? Ja, det var veldig gøy å få være med og spille EM, så fin erfaring å ta med seg videre. Men det gikk ikke så bra for Norge sin del. Det ble to tap og en uavgjort. Det er en lempe på turneringen. Nei, vi var, hadde ikke marginene med oss i turneringen, så da gikk det som det gikk. Men jeg synes vi spilte greit mot Nederland, og i hvert fall mot Ukraina kjørte vi kampen. Du spilte to og en halv kamp, to hele kamper andre gangen mot Nederland, da endte 2-2. Kjedelig med den straffeskåringen helt på overtid der? Ja, det er veldig klønt å skaffe den straffen der, altså. Nei, det er det vi røyket på, kan man si. Men det er en god erfaring for deg å ta med videre i karrieren? Ja, så klart. Du er fornøyd med din sats i EM? Ja, mot Nederland og Ukraina synes jeg var grei, men mot England kunne jeg vært bedre. Tredje divisjon for deg, er det en passe arena å spille på til daglig? Ja, så det er en fin arena for meg å øve på skåremål og øve på ulike situasjoner, da. Men må bare jobbe hardt og være tålmodig, så kanskje jeg får prøve meg på halago. Du fikk debuten mot Strindheim i cupen, første runde i cupen, og nå spiller du her mot Strindheim igjen. Når tror du at du får prøve det på A-laget igjen? Nei, det er helt opp til meg selv, altså. Jeg må bare jobbe hardt hver dag, stå på trening, og så vet jeg at sjansen vil komme. Kåre toppet laget i andre runde i cupen mot Tynset sist, men nå til onsdag så er det Levanger i tredje runde. Har du noen forhåpninger om å være med i troppen der? Ja, så klart. Jeg har lyst til å være med hver gang, men det er en stor og god bred tropp, så det er det vanskelig å tøff kamp om plassene. Nicky Bentner fikk sitt tredje gule kort mot Vålerenga nå sist i går. Han er ute mot Strømsgodset, så kanskje lite åpning der også. Håper jeg får være mot Godset. Og hvis du får eliteseriedebuten, så er du klar? Ja, jeg er klar som faen. Tusen takk, og lykke til.